Kjære publikum, velkommen til Haugar. Veldig hyggelig å se så mange som har kommet for å høre på denne samtalen mellom meg og Morten Krogvall. Og Morten, vi har jo hatt en rekke samtaler som har, der vi har vandret rundt i utstillingen din, og vi har jo hatt også veldig godt besøk på det. Og du er jo en fenomenal formidler av din egen kunst, men også av fotohistorie, kunsthistorie, og du har utallige fortellinger bak dine verk som folk får innsikt i gjennom å høre på deg. Så det er en veldig glede at vi kan foreta en litt annen form for samtale. Og jeg tenker mye på titelen på ditt arbeid som heter Stille lys, heter jo denne utstillingen. Og når man hører den titel, så tenker man at når man går inn her, så er det bare å legge fra seg de sosiale mediene og iPhone. Akkurat. Det er det det er. Det er ikke sant. Og jeg tenkte på dette med tid, og fordi at tiden har veldig mye å si for ditt, din måte å jobbe på. Det er akkurat som du har tiden på din side. Og hva gjør tiden med oss når vi, i forhold til fotografiet? Det er jo litt interessant. For du jobber jo da med et veldig tidskrevende medium. Du jobber med film, du jobber med det analoge fotografiet og mørkeromsarbeidet. Pluss at du bruker gjerne et par år for å få tilgang til det du skal fotografere. Så dine fotoprosjekter snakker om veldig årlang fundering og bearbeidelse av et tema. Og det står jo veldig i kontrast til vår egen samtid, som der vi bruker foto på en helt annen måte. Og kanskje spesielt gjennom de sosiale mediene, så har vi fått et veldig sånn immaterielt forhold til fotografiet, for vi tar tusenvis av bilder, og vi lagrer de kanskje knapt nok på en harddisk eller i en sky, men vi har mistet litt materialiteten i forhold til fotografiet. Vi tar veldig mange bilder, vi tar de hurtig, og vi ser ekstremt mange bilder veldig hurtig. Vi konsumerer foto. Denne utviklingen, Morten, hva har den gjort med vårt forhold til fotografiet? Det er i hvert fall en kjempefordel for meg, da. Ja. Fordi det har skapt en nisje. Ja. Fordi altså, den type bilder er jo helt verdiløse. Altså, disse registreringene ses jo ikke, det vet man jo alt om. Mm. Masse forskning. Jeg tok fly nå til Kristiansand til protestfestivalen for et par dager siden. Og da var det en forretningsmann som filmet ut av vinduet når han landet på Kjevik. Mm. Når ser han det? Kommer aldri til å se det igjen. Og det er gjort mye forskning, man ser ikke det mer enn noen sekunder. I går, av alle ting, skulle jeg holde tale for Knut Kuppern Johansen. For jeg skulle hilse fra kulturlivet da han fikk kongens fortjenstmedalje i gulv. Da alle filmet når han fikk den medaljen. Mm. Og de filmet ryggen til Kuppern. For de kom jo ikke i posisjon. Nei, så alle har da ryggen til Kuppern, og så masse folk som står der. Og så fikk de ikke med seg hva som skjedde. Nei. Og så legger man en sky, og så er det bare spørsmål om tid når det blir finanskrise, og så går sky konkurs, og så er alle bildene borte. Og pluss at teknologien, alt det dere har på mobilen, er jo gått til helvete i løpet av 3-4 år, for det fades ut. Og så har det, og så når dere da er litt for seine til å oppdatere det, så har det kommet et nytt system som ikke passer til telefonen, og så er det dødt. Så det dere har inne på telefonen er jo døde, hvis dere ikke er supergode på å oppdatere. Og det har jo ikke noe med det jeg holder på med, men det jeg holder på med er jo det. Jeg holder på det de gjorde på 35 000 år siden, i hulene i Lykså, og da fotografiet ble født, og var man ned eller uten sammenligning, altså disse folka gjorde, en fordypelse. Og i går med den fremragende P2-journalisten som var hos meg i går, så sa jeg det at i møte med det lange bordet mitt og alle bøkene, og filmene jeg ser, altså ikke Hollywood-filmen, men filmer, kinesisk og russisk og sånn gjennom mange år og skrivingen, så lager jeg et indre bilde, og da er egentlig mest av de bildene gjort. I dag har jeg fotografert Oddvar Thorsheim, kunstneren, og jeg sa til han, for han har ikke opplevd maken, for han er en mann som spiller munnspill og synger Beatles-sanger og har et flott skjerf fra Husfliden, tror vi. Men han er faktisk en jævlig god kunstner. Og da kan jeg bare skrelle bort de
tingene og se at jeg ute etter en helt annen ting. Men der jeg skal ta det, og portrettene gjort for 30 år siden. Hvordan jeg skal gjøre det. Og så det opp hvordan jeg jobber med mimikken og kroppsspråket hans. Men grunnholdningen henter jeg fra et sted som jeg har sett, men som jeg ikke vet at jeg har sett, men som jeg lagrer. Kan du nevne noen fotografer i fotohistorien som betydde spesielt mye for deg? Nei. Akkurat i forhold til fotografiet, ikke? Jeg kan nevne noen, men ja, det er kanskje aller mest filmskapere og ja, andre sånn type kunstnere. Sånn som Bergman og Tarkovsky. Ja. Ja. Nei, for du har jo... Men jeg kan nevne min store helt, da, Sudek. For jeg liker underdogs, og Sudek som... var just navn. Sudek som døde i 1974. Han var en liten rar fyr fra Tjekkia som ble sendt i krigen og mistet armen i Italia i 1917. Og så fikk han en sånn ryggskade, så han fikk nærmest pukkelrygg og kom fra fattig familie og ønsket da å bli boktrykker. Og grunnen til at han ønsket å bli boktrykker var at de hadde ikke råd til bøker. Så da kunne han lese en side før den gikk i trykken, så han kunne lese bøker. Men det gikk jo ikke, for det gikk jo litt for fort. Så han, og da ville han ikke arbeide, for han kunne ikke arbeide fordi at fuglene sang så vakkert om våren. Og så begynte han å fotografere. Og han gikk rundt og kunne da, på grunn av dette svære kamera og hans pukkelrygg og en arm, så kunne han ikke reise. Og så vet vi alle at begrensninger er kunstnerens største venn. Full frihet er et helvete. Så han gikk rundt i Kafkas gate, 3-4 gater og i en park i 40 år. Og skapte alt. Fordi når han fotograferte fra 1940 til 1954 ut av sitt vindu, har jeg vært der. Det er to stoler, en eplehav og to bringebærbusker. Og bildene har vært millioner i dag. Så skjedde det noe i 1945-19, altså der under krigen. Og så kom kommunismen, og hans mentalitet forandret seg hele tiden. Og det gjør at altså folk kan spørre meg, ja, hvordan lyssetter du? Så sier jeg, jo, det kan jeg fortelle deg hva jeg gjør i dag, men jeg vil lyse at personen annerledes i morgen, fordi da jeg på et annet sted. Men jeg har noen grunnprinsipper, som jeg tror seg med i dag. Jeg har noen grunnprinsipper, men det kan hende at det var for 40 år siden. Jeg fant det, eller at det plutselig så stemmer han inn i noen indre bilder som jeg ser. Ja, og så du har jo også fortalt jobben er gjort den. Jobben er gjort for lenge siden. At du komponerer egentlig, for min, altså når jeg tenker på dine forfatterportretter. Fra et minne. Ja, fra et minne. Ja. Og der nevner du jo også Hans Børli, ja. Ikke sant? At fotografiet for deg er en form for erindring. Ja. Erindringsprosess. Men du er jo også så dyktig på, jeg tenker spesielt på dine forfatterportrett. Altså, de reflekterer jo, altså, veldig godt forfatterskapene til de ulike forfatterne. Du går i kjerne også på hva de skriver om. Det virker som du leser deg inn på hver forfatter du møter, og du prøver å avdekke noe slik at man i resepsjon av portrettet faktisk kan ane substansen i teksten. Og pluss at du da har dette, du sier du demaskerer, du prøver å få masken til å falle, du prøver å nå inn til et sårbart og følsomt punkt. Sånn at den demaskeringen må være en veldig viktig prosess. Kan du gi et eksempel på en forfatter eller kunstner der det på en måte var veldig tydelig, eller gi en fortelling fra en portrett? Ja, det kan portrett. Du gjøre for utgangspunktet av respekt for. Jeg kan ikke gjøre det når jeg fotograferer et kommersielt arbeid, men jeg skal fotografere en 80-årig mann som har herr Manning, faktisk ikke Sverre, som har bygd opp et kjempe eiendomsselskap. Men jeg er jo kanskje den eneste fotografen som skal gjøre det som var hos han en time i dag. Og snakket med han, så location, og skal fotografere han 3 uker. Og det hører med, hvem er han? Men kan du ta Stein Mehren der inne? Hvem kan begripe når du 3 år og sitter i en låst dør uten å komme ut, og faren henger seg foran øynene hans. Han 3 år, og faren er altså til stede i 16 timer, mens faren henger livløs, og du 3 år. Hvor Stein mister språket og blir sendt til en barnepsykiatrisk avdeling rundt 1945-46, og det eneste språket han har er å rope på mor.
Men dette kan jo jeg litt om, som lå på sykehuset fra 1957 til 60. Og det var jo Gestapo, det var Dickens. For så lenge han ropte på mor, så var sykehusets filosofi at de som ropte på mor fikk ikke besøk av mor. Så hvis han ropte på mor, så fikk han ikke besøk av mor. Og da mistet han språket i mange år. Og det utgangspunkt for Stein Mehrens diktning, selvfølgelig. Da står du på et ståsted som ikke noe A4, og da kan du gå inn og... da har du ikke noe problem å gå ned i det sorte hullet som enhver kunstner må inn i. Du må inn i helvete, og så tenker alle, å, kommer den lidende kunstneren? Stjerneeksempel i hele kunsthistorien nummer 1 Charlie Chaplin. Ingen gikk dypere ned i det svarte. Kan du tenke deg en mer tåredryppende enn den der som går rundt med den lille fattige gutten ute i gata? Det er sånn at det er morsomt, men det er altså så tåredryppende i hard konkurranse med Buster Keaton. Tenk deg opp på et annet tema. Det er jo det som Roland Barthes kaller for. Altså, han mener jo at i portrettfotografiet så finnes man et spesifikt kraftfelt. Og det går ut på at når du blir portrettert, så kommer døden opp. Døden er alltid til stede i fotografiet, og det kunne vi ha snakket veldig lenge om. Yes. Men også rent, altså, at den som blir fotografert også er bevisst at du starter som et subjekt, men du går mer og mer opp til å bli et objekt. Og du vet at det fotografiet som blir tatt av deg, det vil overleve din egen død. Bortsett fra de på mobiltelefonen. Ja. Hvordan er det? Har du noen gang opplevd, det er litt nysgjerrig, har du noen gang opplevd at ulike kunstnere eller forfattere, at du kan se at de er veldig bevisste? Altså i på en måte blikket de gir deg, eller i gestikulasjon, eller i uttrykk, at det er akkurat det, er de veldig bevisst kommer til å skje? Det er et veldig godt spørsmål. For du er ikke det av en artig pressefotograf som har ett minutt, hvor du skal jøgle eller vise boka di. Men hvis du går inn i en prosess, så er jo halvparten av de der inne er jo døde. Og vissheten om at et fotografi overvinner deg. Du vet at boka til Roland Barthes, den er så genial, at det er ingen kunstart som er mer profilert mot døden. Nei. Du kan si at maleri er en større fiksjon enn fotografiet som og så har den realismens fane. Ja. Og det vet jo Knut Sten, når jeg fotograferte Knut Sten, han snakket jo om det, at kanskje overlever dette meg. Og nå er jo det i den flotte, nydelige salongen han har i Sandefjord, så er jo det bildet i stort. Og særlig fordi jeg også da går inn og jobber med lange eksponeringer på Knut, kanskje 30 sekunder, som gjør, fordi han begynte å jøgle, og da må han sitte stille, og da sa Knut til meg etterpå at når han så lukkeren, de 20-30 sekunderne, så han lukkeren av døden som omfamt, altså spalten som Rilke snakker om. At døden er en sånn spalte av lys, tror man, kanskje. Ja. Men han så den spalten, fordi når jeg bearbeider mine bilder, så vil de vare i mange, mange, mange hundre år. Mens dessverre vi gjør ikke det. Og hvis det er bilder som har en kvalitet, som er utfordrende kvalitet, så er det en gjenspeiling av sin egen død. Ja, precis. Og det, jeg mener, altså, særlig det siste, altså når de fleste vet, har den vissheten om at dine portrettfotografier er blitt ikoniske, det vil si at du googler opp på den forfatteren, så kommer bildet av den forfatteren fram, sånn at inntrykk av den, eller mytosen i, som du har skapt i dette bildet, det vil leve med bildet av forfatteren gjennom hundrevis år til, så blir vel det også veldig sterkt for kjente personer som liksom sitter foran kameraet ditt, sånn at de kjenner den overskridelsen som er inne i fotografiet. Og det er jo også interessant at man sier to shoot, ikke sant? Ja. At døden og fotografiet også er sammenknyttet på den måten. Men jeg sier ikke shoot. Nei, du sier ikke shoot, det vet jeg. For fotoshoot. Ja. jeg siterer en av verdens beste fotografer, Irving Penn, som for øvrig er død selvfølgelig. Han hadde et skilt hvor det står «We don't shoot people here, this is a real love affair». Ja, precis. Så fotoshoot er ikke med meg. Det er ikke, jeg er ikke sånn, jeg går helt ned. Ikke sant, precis. Det er tvert motsatt. Ja.
Jeg sa til Torsheim I dag, nå skal vi gå, jeg skal ha Vestlandfanden ut av deg. Ja. Den der grinebite familien du kommer fra, som du digger, det den vi skal ha. Ja, og han var yes, ikke sant? Altså, ja, 99% av tiden jo jævlig, ikke noe bra. Så, derfor jeg skaper. Ja. Kan ikke skape lykke, vet du. Mm. Et annet tema jo det rommet vi sitter inne I nå. Der du har, vi har installert en del av dine bilder under, denne, under tema Rekviem. Mm. som omhandler døden. Det blir jo egentlig en sånn dobbelt sånn meta-betydning, altså fotografi av døden og tema døden. Ja. Og det som jeg synes utmerker din måte å tilnærme deg dette temaet på, det at du ikke redd for patos. Du bruker patos som faktisk et sentralt verktøy. Det ikke helt moteriktig. Nei, det ikke moteriktig. Men du beslektet med blant annet Odd Nerdrum på den måten. Han jo også en kunstner som aktivt tar I bruk patos. Og det jo interessant hvis man ser på modernismens utvikling og hvordan både patos og sentimentalitet og det nostalgiske og alt for følelsesbetonet, det ble på en måte litt avgrenset fra kunsten og betraktet som et forførerisk element som man helst ikke skulle beskaffe seg med. Fordi at det gikk gjerne det man kanskje jobbet over I kitsch eller det gikk over I noe ikke kunst. Men du står liksom på en måte litt på barrikadene for å Og ikke redd dette. Hva betyr det, Morten Krogler? Betyr det at du ikke føler det inkludert I kunstverdenen? Eller du relaterer deg ikke til hvordan trendene I samtidskunsten Eller det sånn at du bevisst at du bryter på en måte inn I et, ja, i et landskap som ganske tabubefestet, vil jeg si, faktisk enda I samtidskunsten? Du, det et av de beste spørsmålene jeg har fått I mitt liv. ja, faktisk, ja. For nei, jeg ikke bevisst for å bryte. Nei. Men samtidskunstens regler, I couldn't care less. Jeg jo, synes jo sånne ismer jo helt på trynet for meg. Alle vil jo bli forført. Jeg kjenner jo ikke en mann som ikke drømmer om å bli forført av en vakker kvinne. Og hvis man kan forføre, men forføring for meg et edelt ord. Og det forførende, altså, jeg tror jo til og med, og det jo... Hvis jeg skulle velge én, hvis jeg måtte velge én inspirasjonskilde I alle bransjer I hele verden, så den, hvis jeg skulle velge én, så det Leonard Bernstein, dirigenten og komponisten. Fordi at han har vært som skygge for meg av kommunikasjon og ga meg som barn. Jeg vet ikke om dere så det, for på 60-tallet, så gikk jo han gjennom alle de store symfonier og komponisters verk for barn. Og det var da han ble en sånn kjempehelt I USA, men det ble sendt den gangen NRK turte å sende kvalitet også på Rikskanalen på TV. Og jeg så den som 10-11-12-åring, og det helt fantastisk, ikke sant? Og han sa at jeg tror på banaliteter gjort sofistikert. For akkurat som en musikalsk sviske, det en grunn for at en sviske, Jeg kan ikke begynne å si at Era Bach en sviske, selv om den blir spilt I alle begravelser, for det et av verdens beste musikkstykker. Og skal du se at den blir litt for slitt, ok. Men det fordi det bra. Altså, det udiskutabelt. Så jeg ikke redd for å ta det I bruk, og det har jeg lært I mitt elskede Italia. For når på Cinema Paradiso, eller Il Postino og disse filmene, da tenker man at nå begynner jeg å grine. Altså, nå må de slutte. Og da setter en av Morricone, filmkomponisten, opp en lysere tone, og så drar det enda videre. Og så tenker du, dette holder jeg ikke ut, for nå vil jo enhver kunstner kutte og gjøre noe annet, så drar det videre. Og så blir det verdens beste filmer, for italienerne våger. Og så står Cinema Paradiso, den alltid kåret til en av verdens tre beste filmer. Men maken å dra det mot tåredrypping og Il Postino, postmannen, som alle må se, hvor du sitter og hulker, fordi det altså til øren, og så det jo spilt på diktet til Neruda, det liksom ligger I filmen. Så jeg finnes ikke redd for dette, for jeg mener også at altså Bergman, når jeg siterer noen av verdens beste, så sier jeg uten samlinger for øvrig, men det blir så kjedelig hvis jeg sier det hele tiden, så det altså alle sitater av de som bedre enn meg, uten samlinger for øvrig. Ok, så jeg ferdig med det. Bergman sier, det mycket enkelt å bevege en kamera, men mycket svårt å bevege en publik. Og jeg vil at man skal få bli beveget på en eller annen, berørt på en eller annen måte.
Og jeg tenker at hvis man gidder å skru på konsentrasjonen som en, man må gjøre på en utstilling, så må man, og det tør jeg faktisk å si, så bør man bli berørt I dette rommet. Mm. For her slipper man ikke unna. Men så kommer det veldig morsomt, for det kommer folk inn her og sier det. Åh, hva jævla fin utstilling, altså, men dette tøffe greier. Og så stikker Jo Nesbøs siste roman opp, og det begynner vel stort sett at det en dame på Aker Brygge som blir kuttet I 18 biter og senket I sjøen, og ikke sant, det jo sånn. Mens jeg antyder at dette en av de vakreste kvinnene jeg har sett, det jo min kjære veninne som du har nå kjøpt, som bak her, som vil stå, for her står jo to-tre av mine viktigste verk, det jo selvfølgelig de tre kvinnene, det den Rosebarnet og den der og den Kristensen, fem av de viktigste bildene, og alle de har jo en patos. Ja, og det, altså det patosfiltet går jo igjen, ja. Altså det jo en del av vår europeiske kulturarv og ikke minst utesket fra katolisismen og katolsk kunst og renessansen, ikke sant? Det går en rød tråd gjennom på en måte den europeiske kunsthistorien som du heller tar opp uten visshet om at modernismen har trådt inn, så egentlig så jobber du veldig I en postmodernistisk tradisjon. Men en annen ting jeg tenker som veldig interessant. Men det vet du ikke jeg nå, vet du. Nei, men jeg det bare holder på med, jeg holder på med. Men det som interessant her jo at du går inn på en måte I en slags sånn du går jo inn I en sånn psykologisk eller mentalhistorisk eller metafysisk arv, for du tenker at vi har også en slags tradisjon, vi har en arv, vi står I forhold til en tradisjon. Og vi har jo forklart vår historie veldig mye ut fra det materialistiske, ikke sant? Velstandsutvikling, olje-Norge, og hatt et veldig sånn materialistisk syn på historieskrivingen. Men hva med den åndelige delen av historieskrivingen? Altså, hva med det som vår faktisk altså, arv og historie? Du refererer jo mye til kristne monumenter, kirkegårder og til en kristen ikonografi. Og det får meg til å tenke litt på Kai Skagens siste bok, Norge, mitt Norge, der han nettopp tar opp dette. Og han spør jo liksom, hvor historien om den metafysiske bærestrukturen I det norske samfunnet? Når kommer den fortellingen? For det virker på en måte litt som vi har bare skuffet denne fortellingen altså under teppet, eller at den står I fare for å bli på en måte oversettet. Den jo helt usynlig, så det jo også... Den har jo ikke, som vi har jo mange kirker, men vi har jo likevel ikke det sporet som man har I Roma, for eksempel, Nei. Etter den arven. Så jeg tenker at det synes jeg et veldig interessant perspektiv. Og han skriver jo at den åndelige delen av norsk historie blir tynn, begrepsløs, og vi lider av et kollektivt hukommelsestap, spesielt relatert til det, altså jeg vil da hevde, en fortrengning av det metafysiske spørsmålet rundt tro, som også, man kan nesten si, et tabuemne I vår kultur. Og det du gjør da, sånn som jeg ser det, så åpner jo du opp en undring, du åpner opp et filosofisk rom for betrakteren. For det jo ingenting du messer, du refererer, du bruker disse monumentene som nesten sånne metafysiske symbol på en måte, for å kunne undres og for å kunne også... meditere litt over meningen med livet og døden. Og det kommer jo veldig godt frem I det motivet bak her med de tre enkene som sitter og skuer utover på en måte inn I sitt neste liv. Og så de som barn. Og så de samtidig som barn. Det sånn at du har hatt noe sånn, altså når du har blitt drevet inn, du startet jo Requiem I 98, ikke sant? Og så har du drevet sånn suksessivt på med denne tematikken. Har du tenkt noe på at det dit du vil, at du vil skape et sånt undringsrom som åpner seg litt mer opp mot det metafysiske? Har du tenkt på det, at det en basis? Jeg har tenkt at de fleste mennesker kan på en måte, hvis du nok på nett, og nok på Netflix, så klarer du på en måte å slippe unna problemstillingene som handler om livets korthet. Og dette kort. Og jeg I mitt arbeid, og det har vært siden jeg var barn også, jeg tror det handler mye om sykehusoppholdet, og det at jeg reist I 73 land, og I noen av de verste landene opplevd noen av de fattigste kvadratmeterne, Bakkerekorden min jo hvor jeg, et TV-team filmer meg I 3 minutter hvor de tre jeg fotograferer dør
utan att jag vet att de ska dö. En är ett barn på 6 månader, den andra är en kvinna som ska föda och den tredje är en kvinna som har valget mellan att dricka förgiftat vatten eller törsta ihjäl. Och då plötsligt ser jag att det vatten hon har druckit är druckit är 18-20 kuer som står ute i vattnet, ikke sant? Och då det har gjort att jag slipper inte undan det och så är det poesin då som den stora poesin och jag menar den stora kunsten som är profilerad mot livets korthet. Ja. Och det är i orden som jag sa på söndag så ska vi inte glömma att Kristus på väg mot Golgata så är det en tandlös jävel som sitter och ler han. Haha, säger han. Och så säger Kristus skärp dig, säger han, hvis du fortsätter med det så dömer jag dig till evigt liv. Kan du tänka dig något värre? Alltså ska leva i 10,000, då tog jag jorda lever så länge, men det är den, men först och främst så är jag allra lyckligst när jag upplever tungt allvarlig konst. Gustav Mahlers 3., 5., 4., 9. Symfoni som är eller Eroica, Beethoven, alltså jag var i Sankt Petersburg, jag ska tillbaka i vinter och jobba i Sankt Petersburg i iskulla, och snön är överallt. Jag liker ju den målstämte. Och kom in i Hermitage och ser någon av de Rembrandtene, och jag har sett en del av dem, men det är så fantastiskt att du börjar att gråta alltså. För det är sånt att det är mycket större än den norska oljeformen, för att säga det, så ett bild är mycket, mycket större. Så jag söker in mot det spirituella i större grad än jag varit klar över. Ja, och det ja. Som är intressant för dig som fotograferar, det är att hvis du börjar på en tematik och jobbar hårt med den tematiken, så vill själva tema ta tag i det och driva det övertar faktiskt dig själv. Och bringer ett sted du inte visste bor var, och jag var inte klar över när jag började med detta, hvor det skulle bringa mig. Men jag kan säga väldigt kort att för exempel då jag på en workshop Anita Hamremon från Sandnes som var på det första workshopen och inte fick det nå, var på det andra workshopen och inte fick det nå, för sista dagen klockan 2 och då om natten hvor det då snör sånne filer att du blir klissvåt på 10 sekunder. Alltså sån 0 grader och sånna snöfiler, liksom känner den, du blir helt våt. Och så säger jag till henne att du får stå här och sippa. Jag jobbar klockan 2. Då får du bara gå ut, ta chefen till hotellägaren och en modell och så gå ut i natta och detta var november december första snön. Och hon bara ropade att hon hatar mig och det är ju ett komplimang. Liksom så det heter så bara gå ligga där din kylling, så eller gå ut. Du har 2 val, enten gör du det eller så gör du inte. Gick hon ut och så kommer hon tillbaka med ett bilde som är i ett nivå av världens bästa filmskapare för vi i mitt nivå och visst går han sidan över Bergman Andrei Tarkovski. Så morgon så säger jag, men du har ju fan med tagit ett Tarkovski bilde detta helt hon gråter av lycka. Och så kommer hon på trin T och då får ger jag henne en uppgave som heter brev till Andrei Tarkovski, jobba det. Och så träffar hon och så säger jag, här har du ett projekt på 2, 3, 4, 5 år. Så gör hon det projektet och jag supervisar henne i 3, 4 år. Det hon inte vet, för det hon är villig att göra, hon står upp varje morgon, drar ut på järn och fotograferar varje enaste morgon igen och igen och igen. Och så drar det projektet henne in till föräldrarnas barndom, till bästa föräldrarnas barndom och till ålderföräldrarna, går ner i källor, loft, finner ting från ålderföräldrarna och sin egen barndom. För projektet tar tag i en. Ja, nettopp. Och det är ju alltså bär, vad ska man säga, är en bärande struktur i Tarkovskis filmer, så må det väl vara bruken av tid, alltså dra ut filmbild i långa meditativa sekvenser och jobba med utgångspunkt egentligen i drömmebilder. Ja. Och sy detta samman som att väldigt mycket baserat på graven i sin personliga historia, men också på en måte generationer bakover. Så det är nog med den där historiska traderingen som är väldigt intressant. Plus att han var ju en mäster i, alltså hans filmen är ju en mäster i sortvitt och en är ju en filmskapare som övergår det mesta. Ja.
Men Morten, du nu nämnde en person som tydligen har inspirerat dig väldigt mycket för det var egentligen mitt nästa spörsmål med alla workshopen du har haft. Men du har haft otroligt många workshops. Du har undervist och varit I dialog runt fotografiet. Du har lärt folk att fotografera och har undervist I fotohistoria världen över I alla världens kontinent och I hela Europa. Och du har din fotokurs I Vågå vart år och du har din jämliga fotokurs I Roma. Det, kan du träffa från någon andra som verkligen har av dina studenter eller dialogpartner eller vad man ska säga som har gjort så starkt intryck på dig att det har påverkat din konst igen? Ja, alltså de som kommer på mina workshops som är villiga till att ge gärna lär ju mig väldigt mycket. Och jag har lust att se vad fotografi kan vara för det är många som tror det bara ta bilder. Men Nils Thune är ju en som jag husker inte det att jag kan vara jag var mycket tuffare I bildkritik för 20 år sedan men då ska allt vara like så folk tåler inte att höra att det inte håller så det börjar grina och bli sent på psykiatrisk och sånt så nu är jag liksom nu fejkar jag och är mycket snillare men det går inte på att jag är äldre men det går på publikum inte tåler det ja, det skedde är väldigt intressant ja det ska vi snacka om efter på det med medierna ja absolut Men Kolbein Falkeid, dikteren, så säger att hvis jag hade förblitt I Haugesund, säger han, så hade det blivit en bygdetulling. För att det eneste jag måtte göra, för alla syns jag var så god, det var att jag måtte ut, och han ser hela mitt liv har jag trott på kritik. Jag sa det, skrev det, Haugesund är en väldigt fin by, och där är båten och syngbrö. Så han gjort sånn resten av livet. För han får inte motstånd. Men Nils fick en juling av mig på två workshoper av som han berättade väl och en meget vacker, flott, lite kedlig utgångspunkt type. Man är inte det egentligen, men han ser sån ut en data professor ingenjör I nätverk kan driva en gång. Ja. Men så han fick hatten passa både I och så komma till Roma. Så var jag så knallhard mot den, men han tålte men han var smart. För han tänkte att när Morten gidder och bränner bilder mina så har han något att lära mig. Det tänkte han. Detta är intressant. Ja. För egentligen kan ju inte jag något om detta för jag driver ju 40-50 timmar om dag I dygnet nej om uka med data så det kan jag inte något om. Och när han säger att detta är katastrofe så må han kunna lära något av det. Jag vet inte varför jag blir så jävligt provocerad han skönre. Han var så skicklig. Ja. Ja. Så drar han ut efter att ha fått juling på två workshop och tre dagar I Roma. Och så tar han självklart från Arsa Kärnesund en joggetur klockan 5 på morgonen. Men inte med vannflaska. Nej. Nej. För det förbjuder det är inte lov av vannflaskor på min Roma-kurs. För det är världens renaste vatten var 10 meter I fontänerna. Vi kan inte ha ett ställe I Norge där det står rent vatten. Det kommer från Dolomiten och rensa där så det bara tar upp plats. Och så joggar han upp den stora pitfall I Rome, det är spanska trapporna. Så hör han klockan 5 på morgonen på toppen av den franska kyrkan så hör han en sång och han har aldrig hört någon klassisk musik nå mer än kanske på önskekonserten som barn. Och tänker att detta är helt otroligt så han lister sig in med den där kameran med den penisförlängaren, sånt jättesvårt kamera där. Och sätter sig bakers och så ser han fem nonner och fem munker som ligger på maven och synger I vitt. Och så tänker han, detta här kunde jag död. Det är det vackraste jag har sett. Och så frågar han om man kan få ta några bilder och det kan han inte för det vet att I den kyrkan hela dygnet resten så kommer in jag kan jag där fortälla mig varför Man må se dum ut för att dra på ferie, ha med sig lattliga skjorter, dumme luer, stora ryggsäckar och så går man in män I min ålder med kortbyxor och åreknutar in I pantheon och så och så är de faktiskt välutdannade, kanske professorer på universitetet och så går de runt som sån vulgär idioter I världens flottaste, ikvant. Så de får ju de hela tiden de jävla mobiltelefonerna ja. Som ringer hela tiden och sånt. Så de får ju inte fred bortsett från klockan 5 på morgonen. Så han får inte fotografera. Och så säger jag till han ta med en av böckerna mina utan kamera dagen efter för det italienaren älskar är när du är kunststudent där, ikvant. Så tar han med en av böckerna till hans chefsbunken och så visste han till och med vem jag var för han var fotointresserad. Men först och främst det var att då fick han ta ett bilde. Och det med det kameran så är sån klick klick
Ikke sant? Så jeg sa selv det kamera, kjøp en liten Leica, det mye dyrere, men sånn at det går stillegående. Og så tok han et bilde, og så leverte han et bilde som ikke var noe fint, men I hvert fall så var det med dignity, for han en bra fyr. Og så viste han hva dette kunne være, hvor han da skriver et brev, kommer tilbake, til og med så smart at han har med rødvin, vilt, lager viltgryte til nonnene og til munkene, det lenge før han tar bilder. Nå har han vært på 12-13 klostre. Han har utgitt to bøker, og nå vil hele den klosterorden ha han som fotograf. Og han villig som ingeniør til å ta et halvt år off, og så jobber han dobbelt så mye året etter, og så jobber han kanskje 6-7-8 måneder, og så, så tar han 5 måneder off og gjør det. Og hele hans liv snudd på hodet. For plutselig skjønte han hva fotografi det aller minst å ta bilder av et pent tre. Det også fint. Men uten at du går inn og møter det. Ja, men det må være en veldig sterk erfaring for deg. Og at du revolusjonerer menneskets liv på den måten. De begynner på dine fotokurser, og så blir de så dedikert. Og så det blir skilt riktig nok da. Men, hva sa du? Det blir jo skilt da. Ja, det blir jo klyft da. men Morten, for damene, det som Roy Andersson-film, de sier, du kunne ha ringt. Det ikke sikkert, vi kan ikke det, så det ringer hele tiden. Nei, ikke sant, eller tekstet. Nei. Vi kan ikke det. Jeg tenker vi skulle, altså nå vi jo litt inne på den reisen, altså den virksomheten du gjør, og det enorme arbeid du har gjort I formidlingen av fotografiet på ulike måter. Men så har du jo også gjort et vesentlig arbeid I forhold til andre land og kontinenter. Og da tenker jeg mye på hva Susanne Sontag har sagt om fotografien. Og lidelsene. Ja, og hun mener jo det at, at fotografiets største bragd, det å kunne gjengi marginaliserte grupper, minoriteter, kulturer fra ikke-vestlige sivilisasjoner, fra ulike andre kontinent, og gi en innsikt I økt kulturforståelse for disse menneskene og kulturene. Og det jo en vesentlig del av fotografiets bragd, det kan man jo si. Absolutt. Ja, det jo helt, hvis man tenker på det, så har jo det, fotografiet det enestående som medium. Og du har jo også, jobber jo på en måte litt I den dokumentariske tradisjonen, for du reiser ut sammen med Kvinner Care, for eksempel, har du gjort et samarbeid med, og så Plan International Norge, der du har vært I Nepal og fotografert handikappede barn. Men jeg tenkte først å spørre deg, du har reist så mye til så mange kontinent, og sett så, altså land som har stått I en så utrolig kontrast til Norge. Kan du fortelle om hva slags syn får du på Norge når du kommer tilbake fra disse kontinentene og ser et helsestudio? Hva tenker du? Tenker du jeg skal snu, reise tilbake? På en måte. Ja. Susan Sontag jo en av de viktigste forfatterne USA har hatt siden 1945, og jeg kaller henne også filosof. For øvrig, på slutten datet hun Einar Leibovitz, som verdens mest kjente nålevende fotograf. Ja. Men det, og bare tenk deg den titlen hun, jeg vet ikke hva den heter på engelsk, men på norsk heter den Å betrakte andres lidelse, en av bøkene. Som fotografi har gjort. Nettopp. Og det man finner ut av, det jo at Norge har jo ikke noe med verden å gjøre. Ikke Sverige, og ikke Danmark, og Finland, og Island. For det jo et bitteliten sånn luksusdupp. Sånn luksusfelle. Ja, altså, for meg, jeg husker, det typisk, for jeg bør jo ha noen som holder litt mer orden på meg. Jeg hadde det en periode, men nå har jeg ikke hatt det på en stund. Og da klarer jeg sånn bok å være 2 uker I India, og så da lande på Gardermoen, og så en time før jeg skal holde foredrag på Stord. Ja. Det for å dra hjem, ikke sant? Og I India så det altså like stort som EU. 600 millioner mennesker har ikke toalett. Det ikke mulig å tenke seg det en gang, når du kommer inn der med luktene og lidelsene og støvet, og at det går an. For jeg tenker at her ville jeg tenkt at siden I går var selvmordets dag, så tenkte jeg at det, men så det jo ikke noe særlig selvmord da. Det merkelig, ikke sant? Men da, når jeg da letter mot Stord, så tenker jeg at vi jo ikke I verden. Vi I Skandinavia, som ikke har noe med verden å gjøre, som altså så
fantastisk privilegiert. Mm. Og jeg har lyst til å bringe det inn til kunsten, fordi at jeg kaller en del av den moderne kunsten, og jeg veldig opptatt av den moderne kunsten, bare så det klart. Noen av det synes jeg helt fantastisk. Men jeg kaller det en sånn luksuskunst som bare kan skje i et rikt land, hvor det rå, liksom tid til å holde på med sånne... Altså, kunsten handler aller minst om egotripp, og aller minst om å realisere seg selv. Det mye større enn som så. Mm. Mm. Og når du kommer fra de landene, og jeg tror det påvirker veldig mye mine bilder, hvor før jeg går på flyet, så sier jeg at denne landsbyen får hjelp av CARE International. Mm. Og så sier da en gammel kvinne til meg, betyr det at vi kan spise et måltid om dagen? Og så sier jeg, det betyr at vi kan spise kanskje tre måltider om dagen, og så gråter hun, og så sier hun at dette ikke mulig. For hun gikk ut med familien om morgen i dugge, og så tar de vann fra dugge om morgen og slikker gresset for å få vann. Mm. Det den store delen av verden. Ikke sant? Og så kommer vi, og så klager vi, og så har vi dette sikkerhetsnettet. Mm. Og det gjør at for det første er det viktig for meg å vise det, og jeg vil ikke vise det med flure øynene, vi viser det med det mest estetiske måten jeg kan fotografere med, eller gjøre form. Mm. Vi har en kvinne der som bærer vann. Mm. Jeg har laget en form, jeg er interessert i materialene, keramikk, de 20 literne, altså, men først og fremst rytmen i bildet. Men hun går altså 17 kilometer til vannhullet i Niger, og så går hun 17 kilometer, og det er sikkert 20 liter. Mm. Og snitttemperaturen er sånn som var i den norske sommeren nå, 32-33 grader. Men jeg lurer på, hvis jeg hadde sagt at hei baby, skal du være med til Norge? Og så hadde vi kommet ned fra Gardermoen, og så går vi opp på Nationaltheatret, og under konserthuset, det Norges største helsestudio, så går det 400 mennesker på et sted uten å komme fram. Hvis hun går 17 kilometer for å hente vann og 70, og da vil hun tenke at hvor skal den? Og så sier jeg, nei, de skal bare få ut flesket av vår velferd, vårt gule harskende til flesk. Mm. Da tenker jeg kanskje jeg drar hjem. Ja, ikke sant? Det, men først og fremst, og da er det noe som gjør at jeg ikke er redd for patos. Mm. Fordi jeg har sett og fått alle disse spørsmålene, fordi jeg jobber så tett på de menneskene som lider i stillhet. Ja. Ketil Bjørnsons roman om 90-tallet, apropos jeg har ikke det, men jeg hadde gleden av halvannet år å få lov til å være i bekjennskap med en hund. Og det var helt fantastisk, altså. Og det har gjort at hele mitt syn på dyr har snudd. Og jeg følte at dyrene lider i stillhet. Mm. Jeg er min frisør, det ser ikke ut som jeg har frisør, men det er 4 ganger i året. Den skjønne Pirio, hun sier at ja, men katten min er en sånn innekatt, og så skal hun ha truffet en ny mann da. Og så skal hun da på hytta hans i 4 døgn, og da er den katten hjemme, for den er jo aldri ute. Og den fikser det så fint, så er jeg sikker på det. Mm. Den lider sannsynligvis, den spiser maten, og den sover stort sett da, sier hun, men skal en katt være inne, og så sitter hun og ser ut på hva som foregår. Ja, men når jeg møter disse menneskene, som setter meg sånn på plass. Ja, det er det, vet du. Mm. Det var en som spurte, da jeg fikk den ideen som ingen av ideene vi har er våre, vet du, for vi hører alltid, og så bearbeider vi det til eget stoff. Og det var jeg står ute i Kalahari-øyken, og så kommer en ung mann og spør meg om hva er det du liker best å gjøre? Jo, så prøver jeg å svare på det, og så sier han, men hvorfor gjør du ikke det mer da? Jo, og så må jeg på jobb og mobilen og kommer alle de greiene der. Og så sier han at du vet at det gjelder å få bort forsvarsministeren din. For du har jo en utenriksminister og en forsvarsminister og en innenriksminister, sier han. Mm-hmm. Og innenriksministeren er din. Ja. Mm. Og så er altså innenriksministeren, det er den vi er, som Dostojevskij sier, når vi er alene. Mm. Moral, sier Dostojevskij, er den vi er når vi er alene. Hva gjør du da? Da er det riktig uttrykk.
Og så utenriksministeren den, det budskapet du fremfører I forskjellige situasjoner. Jeg fremfører ett til dere, så vil jeg gjort ett til barnebarna mine, og så ett hvis jeg møter kongen, og ett når jeg møter kupperne I går, og ett hvis jeg møter en uteligger som ber om penger. Ikke sant? Jo, da, vi snart ferdige, det som ser på klokka allerede. Men, og da sier han, det men hvem din innenriksminister, sier han? Og det en sånn ung gutt som har tre kuer, og så han, hvem din innre, hvordan du da? Og klart at du får jo litt, og da skriver jeg det ut. Du, Morten, du har jo vært veldig opptatt av, altså du jo en kulturagitator og formidler, så du har vært veldig opptatt, altså I det offentlige ordskiftet, du har jo på en måte rolle I Media-Norge, ja. Med at du faktisk fremmer betydningen av kunsten, musikken, litteraturens kraft, og du på en måte hevder hele tiden dette viktige, altså det med å ha en dannelse eller ha et dannelsesnivå, du jo ikke det direkte, men du har en utrolig evne til å formidle med en person hvor viktig og sentralt kunsten for oss mennesker. Hvordan ser du egentlig på, hvis vi ser på da vår egen NRK for eksempel og opp gjennom årene nå så har vi jo sett at billedkunsten har fått mindre og mindre plass sporten har jo fått mer og mer plass og på en måte hele mediebildet veldig endret hvordan ser du på kulturens plass I dagens mediebilde? Jeg synes det en stor tragedie naturligvis men billedkunsten kan skylle seg selv for maken til dårlige kommunikatører, for litteratur klarer det. Litteraturen får masse spalteplass. P2 veldig god på litteratur. Ja. Og til en viss grad NRK 2 og nesten NRK 1 også, hvis de I form, så de så litteratur. Lars Mytting vil få respekt selv om han ikke noe stor, sofistikert forfatter, og hvis han hadde vært billedkunstner, så hadde han vært partert to bits av eliten. Han mannen som hadde blitt knust, for det for allment, det for kitschy, eller det for, det ikke sofistikert nok. Og når NRK fikk denne fantastiske muligheten til å gjøre Nasjonalgalleriet, som det heter det programmet, så klarer du å isolere 90% av seerne ved å være så snakke et språk som nesten ingen skjønner og ta fram kunstnere som så sære så ingen men det ikke det hvis du åpner opp hva de holder på med så du mener det handler mye de snakker til hverandre de snakker til 200 formidlere snakker til hverandre og det gjør at de får kjempelave seertall mens I det øyeblikk man går inn på litteratur så snakker jo Knausgård eller Tove Nilsen så folk forstår. Digger det Og de kan snakke om kunst på et høyt nivå og låse opp noe, men kunstforsvarene snakker til hverandre, og så blir det så TV som så sært, og da forstår jeg at NRK-ledelsen sier at vi kan ikke holde på å sende et program hvor det blir sett av 30 000 mennesker, men da får vi heller ta det klokka 3 om natta. For vi nødt til faktisk, så lenge de ikke inkluderer seerne. Og jeg hadde jo 30 programmer for NRK ansikt til ansikt, Og vi lå jo på 500,000-700,000 klokka 10:30 om natten med Kolbein Falkan, Jan Jønsson og disse. Men jeg må jo da, når Jan Jønsson, som jeg bildet her, snakker om Samuel Beckett, som jeg kunne nesten gått opp I kvitt eller dobbelt på, jeg nødt til å gjøre meg litt dum, og så må jeg si til Janne, men hvem Samuel Beckett? For det sitter faktisk 500,000 her, og ikke vet det. Og hvis jeg da skal jeg begynne å gjøre det opp det, så slår folk av. For det ingen av de kunstnerne som Nasjonalgalleriet presenterte som ikke egentlig interessante. Men de begjøres utilgjengelig ved et arrogant kommunikasjon. Ja, det jo veldig interessant. Og jeg mener at kunsten aller minst handler om arroganse. Ja, men der du inne på et vesentlig tema. Hvordan synes du norske museer forholder seg til det da? Ikke da Haugard. Nei. Jeg har jo stilt ut på mange steder, men dette en av de første store monografe utstillingene jeg har hatt. Jeg har hatt en, kanskje. Men det ser jeg ikke fordi det Haugard, men jeg har aldri blitt så inkludert. Jeg elsker jo dette museet. De utrolig flinke hele veien, og vakter, og de personal, og de I resepsjonen, alle inkluderende, og de ville jo også
hela gängen var här när jag hade två timmars föredrag så de kunde förmedla vad vi håller på med så de kan vara här och hålla omvisningar och såna ting. Vi har ett bild här inne som jag ser Jan Mr. Jan Johnson from Sweden. Han jobbar med Samuel Becketts diktning i de tyngste fängelser I världen. Och jag vill ju gärna ha han här då för han är Europas bästa föredragshållare. Och han jobbar med då han jobbar I de tyngste fängelserna, jobbat med Becketts diktning av folk som har suttit inne I 30, 40 helt upp till 53 år. Har Twin James suttit inne fördi han gick under McCartney-perioden sammen med sin svarte far och faren blev skutt av politiet för att han skulle stemme på Martin Luther King. Twin som 11-åring tar revolver tillbaka och skjuter tillbaka till politimannen och sitter inne I 53 år och han blir sluppet ut så får han kläderna han hade som 11-åring har blivit buren som 11-åring. De folk har jobbat annorlunda med. Så får han Becketts diktning till att lyfta disse insatte och det är filmet och de lager alltså en föreställning som slår ut allt I Bergman kunde göra Peter Brook på Royal Shakespeare Company för att kunsten kommer som en sån räddningsplanka och gör detta livet faktiskt värt att leva. För vi kan ju inte bara leva av att vi kan glädja oss skräck och gru till tacon på fredag och se folk som inte kan dansa. Istället för att se att jag hade sent ett program där folk kunde dansa så hade det I alla fall varit en slags mening med det och folk som inte kan synge de som hoppar runt från vart piano inte kan synge hade man gjort det visst vår herre hade sagt att du har dessvärre inte så god tid igen för jag menar verkligen att det skulle sprättet upp var timme på TV-apparat så skulle det vara sån ett timeglas en timme närmare döden och så visst du sa jo men jag är villig att göra det för jag syns och det är ju problemet med Netflix för Netflix de är så drita goda för de är så jättegoda och förförande för jag har nämligen sett en serie men det är så länge sedan att det var det för det är 3 år sedan och den hette Borgen och det hade ju dansk politik. Det är det första jag turte att se. Och den förförde mig sån att jag köpte jag det vet inte vad detta är för något men jag köpte DVD är det heter. Exakt för det är så moderna. Så jag så allt på 2 dygn för det var helt fantastiskt. Och då tänkte jag att det må jag inte göra för viss hör nu. Visst man är på Facebook en timme om dagen, ser Netflix en timme om dagen och ser nyheter och andra ting utom arbetstid så har man brukt akkurat den samma tiden som Marit Björgen och Ola Einar Bjørndalen tränar när de blir världsmästare 1000 timmar I året. Bara vid det och jag har ju inte tid till det. På klockan kimer. För mig det klockan exakt jag vet ju jag tackar ju var ensa morgon för att ha visst jag inte har fått alltså jag vet I vart fall inte visst jag har kräft så vet jag inte eller visst jag om jag får hjärnesvulst imorgon så vet jag I vart fall inte om det så jag liksom prövar nu har inte jag varit hos läge på 10 år då, men den vissheten om jag är så privilegierad och den tiden jag håller på med är så vanvittigt intressant och jag syns jag lever ett så fantastiskt liv även om nästan allt är ovisse och jag livrar för om bilderna håller jag syns jag är allt för dålig jag syns jag håller nivå som jag vill ha koble in 2 gear till jag vill grava djupare ner I vad jag håller på med för där man kommer ju aldrig I mål men allikevel det är den processen är så intressant och bilderna är en slags bonus men när konstnärerna I dag på dessa moteriktade museerna blir presenterade som sådana superkule sagt egoister som ska realisera sig själv så är det bara rike land som kan hålla på med det. Det må gälla livet det här alltså. Jag spurte Kari Bremnes I ett av programmen för jag är lite intresserad I hur goda folk ska bli gjort synlig. Alltså hur är det hvis du är en god konstnär men det är ingen som vet om det? Så spurte jag Kari, "Varför lyckas du?" Och så säger Kari att jag har inte lyckats det så ja, men du har ju det. Alltså du är blitt ett begrepp och till och med så står det, hvis du googlar på diva så dukker du upp. Så du har ju på en måte lyckats.
Nej, jag vill inte säga si att jag lyckas i det, men det är okej koketteri då, men så men jag har alltid i världen så jag sitter här till morgon med tre TV-kameror. Varför har du lyckats? Och så säger hon att okej. Det handlar lite om flax. När nischen är, jag hade flax på i 79 så var plötsligt så var scenen klar för mig och så gick jag på den scenen, men hade jag inte gått på den så hade jag inte varit här. Plötsligt så var det en nisch som öppnade sig. Och så sa han, och så må det vara väldigt viktigt. Det må för hon ser det godhet Morten, det må vara väldigt viktigt. Både för dig själv men också innehållsmässigt viktigt. Ja. För detta är art of communication. Det är en alltså att komma till ett galleri eller ett museum hvor du ska uppleva en egotrip. Du må ju i hvert fall pröva så gott du kan och skapa en beröring. Ja. Och det som är vanskligt med en utställning, det är ju självklart att för en film eller teater eller konsert så sitter man i ett mörkt rum och så är man där. Men här kan man ju gå runt och så kommer en mobiltelefon så kommer man ska vi ta en kaffe och så snackar och någon som snackar och så ser du på ett bilde som du tänker att det är fint och så är det en som säger nabon för han mannen som har ett fint fotoapparat säger att det inte är fint för det är inte skarpt nog och så blir det förvirrat så jag önskar liksom att lage en utställning där det blir en koncentration och det är ju dessa lokala och det här gjorde alltså det att jobba med den fotografi det ett statiskt medium och så är det väldigt kontrast till för vi kommer lite tillbaka till medierna och till de sociala medierna och vad internet och hela den här som Baudrillard kallar för simulakra så att vi går in i en värld där vi den verkliga världen blir faktiskt den som är medierat genom mobiltelefon och iPhone. Alltså det vill säga jag existerar inte för jag på Facebook eller verkligheten är inte upplevt för jag ser det genom en skärm. Och vi har blivit väldigt skärmavhängiga. Och det är ju en det är, vi aner ju inte konsekvenserna av det men i vart fall kan man ju ana en ting och det är ju det man vet att vi brukar väldigt mycket tid på att sitta och se in i en skärm istället för att vara connectad med naturen eller jobba med andra typer aktiviteter som är mycket mer sån direkte relationelle med andra människor. Och spørsmålet det för exempel hur det gör, hur det utvecklar, hur nästa generation människor blir utvecklade i förhåll till att gå in och uppleva det statiska bilder. Kanske det är en motreaktion sån den måten du jobbar på då med det hantverksmässiga och det att du jobbar i mörkerrum, det är en väldigt sån kemisk alkemistisk process. Och du jobbar med tid som sträcker sig över lång, alltså projekt som sträcker sig över väldigt lång tid. Är det möjligt att en sån tankegång att vi kan få också alltså flera unga konstnärer att få upp ögonen för det aspekten ved fotografiet som du representerar tror du? Med all konst. Med all konst, inte sant? På 90-talet så hade ju da syntesizern kom framtidsforskare är väldigt morsomme. Det är det morsomste jag vet om för att radion kom på 20-talet så skrev New York Times att samtalen var död. Da fjernsynet kom, så var radioen død. Da VHS-en kom, så var filmen død, og ingen gikk på kino. Og det sto i Dagbladet midt på 90-tallet at i løpet av noen år så var det ingen som går på og ser film. 3-4 år etter så var det 990 000 som så et femterangs mannsko fra Berlevåg synge på film. Nesten 1 million, ikke sant? Og så skulle papiret være dødt når dataen kom. Ja. Så de tar jo boken feil. Boken skulle jo for lenge siden. Boken, ikke sant, og maleriet har vært dødt i 50 år, og så videre, og så videre. Det som veldig interessant, det at i vår digitale hurtige tid, så står fotografiet sterkere enn det gjort i 180 år. Og fotografiet er jo, ifølge både Financial Times og Dagens Næringsliv, det største investeringsobjektet du kan gjøre overhovedet i uansett bransje, hvis du treffer. Og jeg sitter jo med den generøse Stein-Erik Hagens samling som lånte oss veldig mye på Nordic Light. Og han kjøpte jo inn på mellom 2000-2005 kunst Avedon, Mapplethorpe og disse så for 250.000-300.000 norske og de går jo nå for 17-18-19 millioner på 10-12 år. Så Stein-Erik men han har ikke gjort det for investering. Han har ikke antatt at det var en investering, men han ser at i prinsippet så er det som å sitte i en taxi. Det øker sånn 4-5 tusen kroner dagen, de bildene hans.
det, på tross av at alle kan ta bilder. Ja, ikke sant? Ikke sant? Det en men, paradox. Ja. Det mange paradoxer I... Men det, vet du, at de bilder folk tar, vet du, jo helt skrekkelige. De mobiltelefonbildene jo... Og det jo en kjempefordel for meg som portrettfotograf, for de som vil gjerne ha et portrett for ettertiden. For det jo faktisk veldig ålreit å ha et portrett som skal bli sett om 300 år. Av tipp oldebarn. Det faktisk ganske viktig. For de bildene dere har, de forsvinner jo uansett. Sier alle til meg at jeg blir ikke noe god på bilder. Du blir ikke ung på bilder? Nei, og jeg blir ikke god. Jeg blir så stygg på bilder. Og da det en veldig oppegående mann her som spurte meg og sa, hva det å være fotogen? Og jeg har aldri opplevd et, altså det klart at elefantmannen, til og med elefantmannen jo interessant nok, fotogent. Men jeg har ikke opplevd noen som ikke fotogen. For da må det være så øggelig. Men det handler om at du må skjønne hvordan det lyset skal falle på det ansiktet. Og så må du koble på personen, en samtale eller en dialog som handler om de viktige tingene, som fjerner den fasaden. Men først og fremst må jeg lete hvordan det ansiktet responderer på lyset og på min optikk. Og jeg har aldri opplevd, bare veldig interessant, synes jeg, jeg vet tiden går, men da jeg, en periode så skulle jeg fotografere de som var, altså de som var venneforeningen på Henny Jonstad senterets leder, av venneforeningen. Så når de gikk av skulle de få et portrett av meg. Og så var det en veldig ålreit kvinne som fikk, jeg gjorde det portrettet, og det den første gang jeg aldri fikk noen respons på det. Fordi de får ikke se noen prøvebilder, de får det ferdig, ikke sant? Og så tenkte jeg, da hun sikkert misfornøyd. Men etter et års tid så fikk jeg et, dette jo noe dere ikke vet om, for dere så unge, men noe som et brev, det som med frimerke, hvor det en kasse, og så tar man det, så tar man opp, og så står det da noe der. Og det var fra en psykolog i London, som hadde henne til terapi, og så sa han, nå må du være så snill og sende meg det bildet. Fordi at hun snakker om det bildet hele tiden. Dorian Gray. Oscar Wilde, ikke sant? Altså bildet overtar, ikke sant? Så sendte jeg det bildet. Og så viste det at hun hadde det bildet i gangen. Og når hun hadde middagsgjester og folk på besøk, så sier de, så flott du på det bildet. Men det ingen som har sagt at hun flott. Nei. Så ble det et traume. Og da løste en del av den, visst nok, den terapien, ifølge denne psykologen. Så på en måte så gjør jeg mennesker ganske flotte, men ikke med retusj. Men jeg gjør det med lyset. Jeg retusjer ikke noe hud, ingenting. Men jeg gjør det med et lys som mottar det ansiktet fortjener. For ansiktet som Thomas Tranströmer sier, inngang til de menneskelige magasiner. Men vi har jo aldri sett oss. For vi ser oss kun speilvendt i det badelyset vi eventuelt som der. Eller så ser vi oss på TV eller altså på mobilfilmer, og da ser vi helt annerledes ut. For den forteller at vi ser annerledes ut. Og derfor synes vi på et gruppebilde at alle kompisene våre er jævlig flotte, men ikke vi. For vi har ikke sett oss selv, men vi har sett dem. Og da har jeg bare lyst til å lese en veldig kort tekst. For jeg har så respekt for at dere her, skjønner du, så jeg forbereder meg litt. Og det litt tilbake til hvordan jeg ser også bilder. For Thomas Tranströmer, som fikk Nobelprisen i, var det 2012? Så tror jeg Stein Meren hadde fått den, faktisk. Men Tranströmer jo helt råeste. Han fikk jo slag på 90-tallet. Og kunne ikke skrive mer. Men han sier at «Innom meg bærer jeg mine tidligere ansikter». Innom meg bærer jeg mine tidligere ansikter som et tre av årringer. Det summen av den jeg men i spegelen ser jeg kun mitt seneste ansikt, men skillnaden med meg og andre at inni meg ser jeg alle mine tidligere hele storyen. Men du ser jo, og det en annen måte som Beckett sa. Beckett sa jo at når for evre Beckett, apropos hvitvin. Beckett har jo hver tirsdag en hvit dag. Det var hvitvin og hvit fisk.
men Becke sa det råere, for han sa hver morgen når jeg ser meg selv I speilet, så ser jeg hvordan døden arbeider I mitt ansikt. Ja. Den litt råere da. Men det Tranströmer sier fantastisk at du et lag. Mm. Og så sier Tranströmer I den romerske kyrkan, så sier han inne I den romerske kyrkan sterinlys fladdrade turister trenger seg frem I halvmørket en engel uten ansikt omfavner meg og visker skjems inte for at du et menneske vær stolt for inni deg skal det åpnes lag på lag på lag uendelig jeg var blind av tåret og vakker litt ut på den solfyllte piastan sammen med senior Sabatini herr og fru Tanka og Mr. Jones og inni dem åpnet seg lag på lag på lag uendelig men da må man gi seg tid til de lagene og det hele vitsen med å drive med de bildene mine det jo at jeg må jobbe med de lagene for å Det jo egentlig som de gamle grekerne, det de jobben med livet var å finne ut hvem jeg. Men det gjorde du jo også I portrettene, ja. I form at du, altså hvis man tenker på dagens skjønnhetsidealer, du bryter jo alle sånne stereotype forestillinger rundt skjønnhet og idealitet. Det bryter du jo ned. Altså du representerer, du har jo en humanisme I måten du tilnærmer deg mennesker og portrettet og ansiktet. Jeg mener du forskjønner jo alderdommen, du ser verdigheten I livet, og det jo så det trenger vi jo så sårt I vårt samfunn, og kanskje akkurat I dag, mer enn noen gang, tenker jeg å få inn den humanismen igjen, for den ser man heller ikke, altså man kan stille også si spørsmål hvorvidt man ser den I kunsten og, altså hvor ofte man ser den I kunsten men uansett den jo svært, svært viktig som en for å motarbeide kyniske og veldig overfladiske skjønnhetsidealer. Men Tone, hva skulle jeg gjort hvis vi skal møtes 7.10. Til en samtale? Ja. Mm. Og da skal vi henge opp en del nye bilder. For siden utstillingen skulle egentlig vært tatt ned, så fornyer vi den litt, forfrisker den litt, og det interessant. Men hvis du da hadde kommet med sånne andeløper... Som butoslekspert. At du hadde gjort det. Hva skulle jeg sagt da? Altså, ja, det lurer jeg opp på. Men jeg hadde jo kommet til å sagt først hadde jeg snakket med din vanvittig flotte mann og spurt om du hadde vært inne på en institusjon altså skjedd noe for det I hvert fall det som hadde skjedd da at du hadde sett 20 år eldre ut ja, okay, det. Yes. For det det som syns ikke sant? Ja. At da ser du mye eldre ut og vi en fager kvinne som sitter her I salen som jobber med skjønnhet skjønnhet Jeg bare skjønner, jeg tenker på ditt... Nei, for jeg, da tenker jeg, for det, og dette, jeg jo kåret to ganger som Norges styggeste mann. Jeg litt stolt av det, altså. Og så har jeg en tegning av Pushwagner. Jeg skulle fotografere Pushwagner, sa han. Det jeg liker godt med deg, vet du. Krogvold, du så jævla støgg. Så jeg tegner deg som en støgg neger, ja, det har jeg hjemme. Krogvold står ut. Krogvold, push, sier jeg. Push ut fra meg. Krogvold som en støgg neger, hilsen, push. Det flott, da. Så jeg har jo ikke noe tape, men jeg skal ikke på Botox, altså, ikke sant? Ja, det interessant, da. Altså, jeg veldig interessert I å høre med deg. Altså når du har jobbet så lenge I Roma, det litt fordi jeg har bodd der selv I to år, at jeg kan referere meg til den lidenskapen du har for klassisk arkitektur og monumenter som Pantheon og ikke minst kirkekunst. Og du har også fotografert Pietà Michelangelo, der du brukte mange år på å komme inn under glasset til skulpturen og fotografere. Og når jeg bodde I Roma, så forundret jeg meg veldig sterkt over at jeg en morgen leste I La Repubblica. I år det omtrent 23 skandinaviske turister som lagt inn på psykiatrisk sykehus som følge av Stendal-syndromet. Og det visste jeg veldig godt hva var. Det var rett og slett, så vidt jeg hadde opplevd det litt selv, altså et veldig sånn at du I møte med den overveldende, monumentale skjønnheten som finns I den europeiske kulturarven, også andre steder naturligvis enn bare Italia, så får man en følelse av tap, og følelse av melankoli, og følelse av utilstrekkelighet og frustrasjon, og spesielt hvis man kommer fra et nordisk land.
Og spesielt hvis man nødt til å reise tilbake til Norge. Og da mitt spørsmål, har du noen gang, har Stendahl-syndromet noen gang streifet deg? Stendahl var jo en fransk forfatter på 1800-tallet, som skrev om sitt møte, trevrige møte med renessansekunsten i Italia. At det faktisk ble fysisk ubehagelig, for skjønnheten var så overveldende. Og det, ikke penhet, det veldig stor for pent. Hvis jeg sier at jeg så en pen pike i dag, så det 100.000 av dem. Hvis jeg sier at jeg så en vakker kvinne, så det noe helt annet. Altså, da det plutselig en aura, det noe helt annet, ikke sant? Så han ble ubehagelig fordi at, du vet, det en nerve i Leonardo og Michelangelo og Rafael Guden. Og en patos. Som gjorde at han var oppe på tørne. Og i Firenze i dag, så det jo utenfor Uffizi, som verdens største renessanse, altså kunstmuseum, så har de rundt hjørnet bygget Stendahl-klinikken, og jeg intervjuet hun som driver den. Og da var det 104 som lå nærmest i remmer. Og det veldig ofte nordiske, litt, altså de som litt kulturløse land, altså hvor kulturen ikke så viktig. Ja, ikke sant? Og så kommer de med sin dressmann-dress da, og har hatt en eller annen møte, og så skal de tenke til å gå og se noe kunst da. Og så har de en mur, fordi det kommer jo til kort hjemme. Kone ikke fornøyd. Han skulle vært med sammen med barna. Sjefen sier at han ikke nok på jobben. Og så tenker han, men jeg kan redde meg på Netflix. Og Facebook og TV. Sånn bit for bit og sånn. Ikke sant? Så slipper du å tenke. Du slipper å tenke. Du klarer å gå gjennom, og så bygger du en vollgrav, og så kommer du inn i Uffizi-galleriet, og så går du bort på bebudelsen av Leonardo fra 1492. Så smelter det. Ja. Og de går, så det gjort det altså. Og da rett på håret igjen. Men jeg prøvde meg, skjønner du. Jeg prøvde meg på bebudelsen nå i sommer, på, og det begynner å pipe hvis du går så nært. Jeg blir redd. Fordi næringen, det ligger, og det dirrer. Ja. Men det dirrer ikke hvis du ikke altså, hvis jeg skulle få lov til å si en setning hva kunst er, men hva publikum det Strindberg. For Strindberg skriver i det røde rommet, hele Stockholm City derrer. Det bare ikke alle som vet om det. Ikke sant? Men har du sansapparat, så ja. Derrer det. Ja. Hva har du spurt om? Jeg tror det Stendahl-syndrom. Ja, det Stendahl-syndromet. Men det, de som tørner på det, det mine folk. Ja. Fordi de tar det inn. Ikke sant? Precis. I stedet for å bare gå rundt. Der hvor jeg fotograferte den åpne kvinnen, som Tove Nilsen har døpt det bildet, det stengt for publikum i dag. Det stengt forever. Fordi folk kan ikke oppføre seg. Der det nesten stengt. Det totalforbudt med mobiltelefoner. Fordi det går, det stenges, og før kunne man gå frem til de døde, nå det jo svære gittere, fordi masseturismen gjør at folk ikke kan opphøre seg. Det helt forferdelig, ikke sant? Jeg synes det helt en tragedie ute dette her. Jeg synes livet som Dostojevskij, hvis jeg får lov til å sitere han igjen, alvorlig med en stor del med glede. Det skal ligge et dypt alvor bak, for så blir det bare et kål. Hvis man ikke tar konsekvensene at vi alle i dette rommet her skal oppleve en stor tragedie. Det hele basikken på greske tragedier er at den fra vår slags lykke i løpet av sånn, så kommer det mobiltelefonmeldingen som forandrer vårt liv forever. Eller den som Torsheim og jeg snakket om, jeg tør ikke å gå til lege, for det kommer sånn vindueskonflutt, hvor det står dødsdommen din, ikke sant? For heller, altså denne konflutten som, for vi skal jo skilles fra våre barn. Forhåpentligvis det vi som skal dø, og ikke barna. Eller få en alvorlig sykdom, en tredjedel av oss skal få kreft. Eller vi skal miste våre kjæreste venner, eller det motsatte, ikke sant? Og den vissheten, Per Kirkeby, som du kjenner godt, kunstneren,
Per Kirkeby som døde bare for en, et år siden. Du vil si han, han var jo en moderne, han var jo godtatt som en stor modernist, selv om han hadde en stor forankring. Mm. Og Kirkeby sier at du kan ikke være kunstner hvis du ikke leser Bibelen hver dag. Og han gikk ikke i kirken. Mm. Men jeg har tenkt at jeg leser Bibelen hver dag. For det finnes alltid, kanskje to linjer. Jeg skriver hver dag når jeg kommer hjem, uansett hvilken forfatning jeg er. Så skriver jeg, jeg har gjort det siden 1996. Og da noterer jeg, fordi vi glemmer jo nesten alt. Og noen ting jeg, og det er det som gjør at jeg kan skrive ned noe som jeg hørte i 1997 eller 1999, eller når jeg opplevde eller et møte jeg traff med deg, eller deg, altså et eller annet sånt, og så skriver jeg en essens, og så bruker jeg det i mine bilder 20 år etter. For da henter jeg det opp, og da er det blitt mitt stoff. Da er det blitt mitt stoff. Og så er det bare fotografer som begynner å snakke om hva er fotografisk teknikk? Hva er fotografisk teknikk? Og i går, fordi at jeg har så utrolig respekt for at dere setter av en onsdag kveld, jeg synes det utrolig generøst av dere å komme, så tar jeg det så på alvor at i går kveld, og jeg pleier ikke å se noe hvor jeg deltaker i, så satt jeg meg etter at jeg fått noen tankevekkende spørsmål fra deg bak her, fra P2, så tenker jeg, så kjørte jeg ansikt til ansikt programmet med Leif O. Ansnes, som jeg gjorde i 2007. Og da stiller jeg et spørsmål til Leif Ove, at når du er så god som du er, han er nok verdens beste. Når du er så god, og du er blitt rundt 50, hvor kan du, som ikke er noe selvfølgelig, hvor kan du bli bedre? Er det rent teknisk? Er det presisjon? Eller er det bare på tolkning? Hvor kan du bli bedre? Og så sier han, jeg er så forbauset over hvor mye bedre teknisk jeg er blitt, når jeg lytter til det jeg gjorde for 10 år siden. Og så sier jeg, hva er teknikk? Mm. Og så sier jeg, det er å kunne alt. Mm. Det handler ikke, han ville si at det handler ikke om tid og blender og fokus og trykkvalitet på printene dine, men det handler om hele det sanseapparatet du har for å vite hva du skal skildre via den jævla kameraet ditt og inn på den brikka. Mm. Altså det er den hele kunnskapen på hvorfor du retter kamera mot et sted, og hvorfor du gjør det, og hvorfor du som veldig mange amatører som jeg har veldig sans for, men gjør akkurat det som de sannsynligvis gjør i Tønsberg fotoklubb, så gjør det samme som de gjør i Larvik fotoklubb, og i Skien fotoklubb, så ser de på hverandre, og så gjør de helt like ting, i stedet for å tilnærme dette med et åpent sinn. Og da kan man egentlig, og det mener jeg, tilbringe 2-3 år i denne parken rundt Haugard, i 4 årstider, hvis du har gode, for det kunne Munch gjort. Kunne Cézanne gjort. Ja. De hadde malt Munch-bilder, Cézanne-bilder. Du kunne i alle de årtidene, hvis du begynner å se, så vil det åpne. Men, som Leif Ove sier, det er hele den store kunnskapen. Det handler ikke om at jeg spiller fortere, eller mer precis, men det handler om kunnskapen min om musikk, om meg, og ikke minst om meg selv. Og det er det som, som jeg mener kunsten handler om. Det er en sånn å gå og begrave seg inn i. Og der synes jeg vel bare at jeg synes det er veldig interessant når jeg har lest hva som har vært skrevet om deg tidligere. Du har jo gitt ut mange bøker. Ja, men det er veldig få som har skrevet om hvordan du jobber, hvordan, altså det kunstneriske aspektet i fotografiene dine er jo nesten ikke skildret. Ja, du har gjort det. Ja, jeg har begynt, men jeg vil gjerne fortsette. Men jeg tenker, det er jo helt utrolig at ingen har, det synes jeg er litt merkverdig, for å si det på en annen måte, at man ikke har sett at altså nettopp fordi man forbinder fotografiet med et opptak av virkeligheten, så ser man ikke graden av abstraksjon, komposisjon, linjeføring, modellering, av lys, og alle tiden du bruker for en lukkertid, hvordan du jobber i mørkerom. Alle disse tingene er jo på en måte litt sånn utelatt. Og det er jo på tide at det skrives om det, fordi at det du arbeider med er, du arbeider jo i så mange år med temaene, og med også med hvert enkelt fotografi. Noe som tror jeg er veldig overraskende når vi har hatt våre, omvisninger, og også de som jobber med formidling på Haugard, formidler dette. Det her liksom lange tidsperspektivet, lange lukkertidene, så tror jeg folk rett og slett at det er noe nytt som kommer fram, ikke sant? Ja.
Og til å jobbe med gull inn mot sølle, ikke sant? Etse gull inn mot sølle i alle de røde bildene. Jeg sitter og ser på et bilde av dette treet bak meg, som ser ut som denne fuglen. Et sånt fugleskrik i mørket, så det sånn tre som ser ut som en fugl, som i en kirkegård i Krakow, den jødiske kirkegården. Og det kommer inn der, så det altså, det bare rot, for alt falt sammen. Men så ser jeg, og jeg hadde jo med meg en person som sier, men hvorfor, som ikke så det. Men jeg ser det på 200 meters avstand, og det basert på det jeg sitter på mitt langbord med alle bøkene mine og filmene og sånn, og kanskje sitter for 20-30 år siden, så gjenkjenner jeg det. Og det det samme med det bildet av Kristusfiguren der, som jeg synes enda bedre når jeg tonet det litt. Det du fikk i går, jeg tonet litt i rand. For det også i, det et kaos, og plutselig, det akkurat som de kaller på meg. Og sier, hallo her, ser du meg? Og så slipper jeg å gå forbi alt det kaoset av kors og sånt. Jeg ser det med en gang, og da hadde jeg med en veldig nær venn, Erik Vassum, som den som har kjent meg lengst, bortsett fra mine brødre, han 2 år eldre enn meg, vokste opp next door, altså vegg til vegg. Og han sier at når jeg var i Italia med meg, så sier han, du er jo en helt annen person når du fotograferer. Og vi kom inn, og så sa du, 300 meter, der står, og jeg så den ikke engang, så er den bare langt, og så er den, den står jo og lokker. Det handler om en konsentrasjon. Og den konsentrasjonen gjør jo, etter mitt skjønn, da, at man lever et rikere liv, selv om man ikke hadde fotografert, fordi man husker hva, hvis man har noen kjæreste for eksempel, så husker man hva hun hadde på seg i går. De fleste gjør ikke det. Eller kan se noe klarere enn bare å la ting gå forbi. Altså Rolf Jacobsen er oversatt til nesten 40 språk. Og Rolf Jacobsen, det litt unøyaktig, men det nesten precis det jeg sier. Han var gift med Petra, og det var jo ekteskapens ekteskap. Han bodde i Hamar, og alle som kjente de, det var liksom, de var alltid sammen. Han kunne ikke skrive et dikt uten at hun satt. Han kunne ikke være på en opplesning i Ungarn uten at hun var med. Altså, det var... Så dør hun monumentant på en tur for hjerneblødning. Og jeg stilte spørsmål på Rolf. Skrev du Nattåpent, som verdens beste diktsamling omtrent, etter P. Lagerkvist, Nattåpent, for å komme deg ut av sorgen? Og så sier han tvert imot, for å komme deg dypere inn i sorgen, men ikke banalt. Akkurat som Kolbein Falkeid skrev... En annen sol, som den nest beste i Norge, til sin avdøde datter som druknet seg, tok selvmord 27 år gammel, som også liksom miraklene. Men da skriver, og dette handler for meg mye mer om konsentrasjon, for da skriver Rolf Jacobsen, tror jeg, det mest hjerteskjærende diktet som skrevet til det mennesket han var gift med i 30, 40, 50 år, og var liksom siamesiske tvillinger. Kjente jeg deg egentlig? Jeg vil ikke tro det, men det kommer så ofte om natten. Natten har så rare lyder. En skygge som gled over ansiktet ditt. Uklippte samtaler. Det vi lot ligge. Jeg vil ikke tro det, men innrømmer at det kommer oftere og oftere om natten. Kjente jeg deg? Og det noe annet enn at vi jobber hele dagen, og nå skal vi... Jeg har ikke mot at folk slapper av, altså. Jeg har ikke noe mot at... Jeg ser gjerne TV, men jeg orker ikke å se bullshit. Men at det da fredagskvelden blir det tak, og så ser de meg... skal vi ta en øl til? Og så er det... folk som ikke kan danse, og så blir du gæren, ikke sant? Altså, for jeg ville jo da faktisk heller rulle av meg kjære og kjære for fjær og bli spikret på et kors, fordi det egentlig bare fake. Og når man holder på med disse bildene som helt uinteressante i den sammenhengen, så det egentlig prosessen som den interessante, og bildene en bonus, for det en måte å stay alive på. Vi kan ta det til noe helt annet, så det ikke blir patosfylt. Men til Kjersti Strømmen. Kjersti kom til meg på workshop for 2-3 år siden,
Og da visste jeg ikke første dagen at det var Kjersti Strømmen som var korrespondent I Beijing for NRK for 8 år siden. Og da I mitt åpningsforedrag så sa jeg, og jeg husker et intervju med Kjersti Strømmen, da hun kom tilbake fra Norge så sa hun I et intervju, det jeg mest redd for å sovne. Og sier Kjersti, det meg. For jeg hadde ikke fått tid til å presentere seg, for mitt foredrag var før presentasjonen, og nå hun I Beijing. Igjen, og så, livet handler om noe annet. Og det at vi har det så jævla godt, det jo bare fantastisk. Men det så lett å sovne, og bare gå I denne trevre greia. Så jeg har da et bilde, jeg reiser så mye. Mm. Jeg borte så forferdelig mye. Men når jeg hjemme, så tar jeg min apelsinjuice, og så det noen som har lært at jeg må ha litt sitron oppi for å få det sunnere, og så presser jeg det, og så tar jeg min kaffe, og så går jeg ned, for jeg bor I kunstnerbolig, jeg har alt hjemme, og så har jeg et lite bilde av Picasso. Og så ser Picasso, som selvfølgelig ingen kan nå opp til uansett, for han må jo være tidens kraftsenter, og så ser han på meg, og så står det, det du kan helt uinteressant I det lange perspektiv. Hver dag, prøv å gjøre en liten brøkdel av noe du ikke kan. Lese en tekst som litt høyere nivå enn det du hadde I går. Et musikkstykke som ikke bare gjenkjennbart. Et eller annet. Eller så sier han, gjør du som de fleste. Dør når du 34 år. Og gravligges når du 80. For det skyldes gjenkjennelse og forbannelse. Nei, jeg liker ikke det av den musikken, jeg. Jeg liker ikke klassisk musikk, sier til folk. Så jeg har hørt det. Jo, de har hørt Era Bach I begravelse, men de vet ikke hva de sier. Nei, opera liker jeg ikke, men har du hørt det? Jeg skal ta deg med på operan, for det går ikke an å ikke like hvis du tar deg med på Tosca, på en god produksjon. Det går ikke an å ikke like. Jeg tar med barna mine på Nasjonalgalleriet, når de ser Harald Solbergs vinternatt, så det sånn, de religiøse. For hvis du kommuniserer det, så kunsten det beste, da. Utrolig viktig, men hvis den gjøres snobbete og utilgjengelig, så det et helvete, ikke sant? Men her I dette lokalet så jo noen dødsgode fotografer. Hva skal de gjøre for å bli, hvordan skal man bli synlig, skal 10 minutter til, skal de slippe? Hvordan skal en kunstner, en maler, en grafiker, en fotograf, som jobber mye og brenner for det, hvordan skal de synliggjøre seg? Interessant spørsmål, altså, fordi at det jo, altså, kunstfeltet det består jo altså veldig mange ulike trender og ulike nivåer med gallerier, og det jo så veldig mangfoldig og sammensatt. Og det jo færre og færre egentlige sånne visningsarenaer for norske billedkunstnere I Norge. Det var mye mer før, tror jeg, enn det faktisk I dag. Så det en veldig hard konkurranse. Men jeg tror veldig mye på å stå veldig fast på sitt, og stå I en undersøkende prosess, og aldri gi opp, og bruke tiden veldig rasjonelt og fornuftig, som du siterer her, ikke sant? Det veldig viktig å tenke at ting også tar veldig lang tid. Men å stå og tro på det en gjør, jo det aller viktigste. Og så må man være litt utadvent også. Man må henvende seg til kanskje mange flere steder. Og så det jo slik at veldig mye av arbeidet med å få et visningssted det handler om nettverksbygging. Og det jo ikke alle som like godt rustet til å fly rundt og bygge nettverk. Altså det ting veldig sånn endret I vår tid også. At det med å jobbe for et nettverk like viktig som å jobbe med kunsten. Ikke sant? For det blitt... På grunn av den harde konkurransen som eksisterer mellom kunstnere også. Men du, helt uoffisielt, hva det, tror du, markedet etterspør? Det ikke en stemme som kommer med en slags melding, altså man skjønner hva denne kunstneren holder på med? Og ikke bare at det et fint tre eller en fin... Biller en fin bygning eller et eller annet. Det veldig mange som gjør det. Det veldig mange som driver idealistisk, ikke sant? Og som har, tenk på alle kunstforeningene som drives idealistisk.
så det jo mange arenaer, ikke sant? Og det mange, men det veldig sånn, og det utrolig mange kunstnere, men de fleste i Norge, de utdannes jo ved de store kunstinstitusjonene. Og der relaterer... Der det hvertfall ikke behov for patos. Der det litt vanskelig med patos. Hvertfall sånn hvis ikke du har intellektualisert det på forhånd. Ja, nettopp. Og da kan man jo spørre, hvor blir det patosen hvis den første veldig intellektualisert? Men kunsten har jo blitt... Siden 1960-tallet så kan man si at veldig mye av kunsten har fått en ny konseptuell preg, altså det en veldig idébasert kunst. Og på kunstinstitusjonene som, når jeg gikk på kunstakademien på 1980-tallet, så var det jo ikke noen særlig teori. Det var jo rett og slett anarki. Men det var jo likevel, man jobbet jo veldig sånn konkret med ulike teknikker og prosesser, og man relaterte det man gjorde til den internasjonale kunstscenen. Men på 90-tallet så kom teorifeltet inn, og da ble hele kunstakademiet lagt inn under høyskolen, og da ble det mye mer teoretisert. Så i dag kan du ikke komme inn på kunstakademiet uten at du har forberedning, sant? At du må gjennom den samme, på en måte, utdanningsløpet. Mens når vi gikk, eller jeg gikk på akademiet, så kunne man komme inn uten å ha videregående. Det hadde ikke vært noen av dagens kunstnere, eller de 20. århundres kunstnere, hadde kommet. Store problemer. Ingen hadde kommet inn. Nei, for ingen var... Kjell Aukrust hadde ikke hatt sjans, fordi at det at du legger opp til det kunnskapskravet, det jo en del av hele kunnskapsreformen, ikke sant? Det gjør jo kanskje at veldig mange som kunne... Altså, talentfunte mennesker som kunne jobbe liksom, med et litt annet perspektiv inn i kunsten enn nødvendigvis det teoretiske kunne faktisk ha kommet til utdannelsesinstitusjoner. Og det stiller jeg meg kritisk til, faktisk. Og derfor hele også kunstfeltet ganske endret. Ikke sant? Nei, jeg stiller meg ikke kritisk. Jeg kan ikke, altså, jeg kritisk ganger ti, jeg vet du. Altså. For meg er det helt latterlig. Ja. Orker det fem minutter til? Jeg fikk et spørsmål i sted. På vei inn, som jeg synes var veldig interessant, og det hva forskjellen for meg å fotografere en mann og en kvinne. Og det faktisk vært et helt seminar. Fordi det er skjedd... Aftenposten hadde for 15-20 år siden, det var jævlig brutalt da, det de gjorde, men de fant ut da at journalisten som var... Det var noe jeg fikk vite etterpå, da, som de mente at altså, det var den mest ordinært utseende i hele Aftenposten. Skulle komme til meg, og så skulle ikke jeg vite at det var Aftenposten for å se om jeg var så forførende, og at det var en så stor opplevelse å fotografere. Oh. Men det var ikke negativt. Nei. Men det er jo kjent at det er en ganske stor opplevelse, at jeg lager en sånn opplevelsespakke her. Og jeg antok at hun var fra Aftenposten, før hun da 4 dager etter på dobbeltside skrev om fotograferingen, at det var en sensuell, nesten erotisk opplevelse ut fra hele stemningen. Ja, hele stemningen. Med musikken, med vinen, med mørket, med tilnærmelsen. Og hun skrev jo at, og hun så jo på det bildet, det var en helsiden på bildet, billion dollar. Hun så ut like flott ut som hun egentlig var. For det er egentlig bare å få bort et eller annet sånn det der hverdagslige, så ligger en sensualitet der. Så jeg jobber jo mot en kvinne i mye sterkere grad sensuelt. Og det lurer jeg på hvordan jeg skal gjøre nå, fordi at jeg tappte jo det atelier jeg har hatt siden 1983 i Oslo sentrum, og jeg har jo hele atelier hjemme nå. Og da, etter MeToo-kampanjen, så må jeg faktisk tenke meg om på hvordan, og jeg er ikke noe. Det handler ikke om at jeg er noe sånn pushy på noen måte, men jeg lager en stemning, konsentrerer stemningen 2-3 timer og snakker på en måte som kanskje de ikke er vant til, som de kan gjøre på sine menn. Det handler ikke om psykiatri, det handler ikke om store. Det er bare å ha et nærvær. Fordi jeg skal jo også bringe, for det første er det inspirerende for meg, men jeg skal jo bringe inn den indre skjønnheten de har. Og nå er det for litt, men en mann sånn som er Thorseth i dag, så kan det gå mye råere til verks, for han er egentlig enda flottere når lyset er brutalt. Mens Liv Ullmann er flottere når lyset er mykere. Ikke sant? Så det ble to... Kunne du ha tatt for eksempel det bildet av skuespilleren Amanda Ooms, som er ganske sånn sensuelt og utfordrende. Kunne du ha tatt det med samme letthet i dag? Nei. Det var sikkert ikke lett å gjøre det, men altså... Nei. Nei, du kunne ikke det. Nei. Så det er noe som har skjedd med MeToo-kampanjen her. Men nå er jo Amanda så rå, så hun, akkurat med henne kanskje, men det vil være menneskelig. Du måtte ha skrevet en kontrakt med henne først. Nei, jeg tenker faktisk at det er mulig at jeg må ha et atelier utenfor hjemmet, i tillegg. Ja, ja. Fordi at den mekanikken vil
være veldig annerledes i når de kommer hjem til meg. Atelieret mitt helt fantastisk. Egentlig det så flott lys der. Men jeg må tenke over det. Jeg hadde bare lyst til å si det. Og så har jeg noen sitater som jeg skrev i går ned til, som jeg har lyst til å dele med dere. Og det er det verste jeg vet, er jo, og det er jo kunstverdensmesteri, altså det er baksnakking og sjalusi. Og siden vi har kanskje Norges flotteste kunstner for øyeblikket, Håkon Bleken, dette portrettet min er han, 89 år, han sier et sted om denne jantekritikken: vi henretter mennesker som gjør det vi ønsker, men som ikke våger, som vi ikke våger eller gidder. Vi henretter også det mennesket som er det vi selv vil være, men ikke greier eller tør. Altså henretter vi oss selv. Godt sagt. Ja, han er bra på det, vet du. Og så tenkte jeg på, for 108 år siden så skrev Hjalmar Söderberg: nei, sa hun, nei, jeg vil ikke lenger ut og lengre vekk. Jeg vil hjem, hjem til mitt ordentlige hjem. Men jeg vet bare ikke hvor det er, hvor det finnes. Vet ikke hvor jeg hører hjemme. Jeg syns jeg har mistet meg selv. Jeg har solgt min sjel. Jeg mener, og jeg digger at dere er uenige, at hvis man bruker 3-4-5 timer med Netflix og Facebook og alt dette der i 2-3 timer hver dag, så selger man sin sjel til, og dette er ikke noe med politikk å gjøre, men til en kapitalistisk bevegelse. Jeg syns det er viktig, og jeg er veldig opptatt av det, for hvis man holder på med det, så skjer ikke en damn shit. Og det er at Apples mann, som grunnla Apple, du vet hvem han er, Steve Jobs, hans barn fikk kun være på nettet én time om dagen, minst i hele klassen, for han skjønte faren. Han skjønte at dette var en ren narkotika. Og vi har jo hatt noen av hans beste hjelpere på Nordic Light, altså de verdens beste kommunikatører innen data, og de sier at vi skjermer våre barnebarn, for dette er livsfarlig, for det blir en tidstyv. Så jeg, uten at jeg kan noe, så er dette sånn memento mori-rom for meg, da. At denne kvinnen som nesten dette er et av de viktigste bildene, for hun ser nesten nyelsket ut. At hun kan nesten se det som rett etter orgasmen. Og så ser hun på oss, det er fra 1701. Men det er nydelsen mot kroppens anatomi. Men det er nydelsen, for i det rommet så var det 20-30 andre. Som var blinde og så helt forferdelig ut. Og dette var for 2 år siden, for jeg satt i Firenze og skrev. Jeg holdt på å skrive en bok, men det tar jo sin tid, for jeg har så mye å gjøre. Så jeg henne, glemte henne ikke, og så begynte jeg å skrive til dette. For den dama der er for meg nesten noe av det vakreste jeg har sett. Så skriver jeg, og så får jeg ikke nei, og så får jeg hjelp av en som heter Kristin Flod, som er journalist og kulturpersonlighet i Italia, og så får vi det til slutt. Men det er jo hennes skjønnhet som er interessant for meg, akkurat som Kristusfiguren der borte, skjønnheten som ligger i det som Tone, som har jo skapt hele utstillingen, jeg har bare tatt bildene, sier at det er, som var faktisk, og du ser det, for det var jo hele min tanke var at Kristus gråter her i regnet. Og så fikk jeg av Meinik nå et fantastisk spørsmål på søndag for Peto: men kan et fotografi gråte? Det er det beste spørsmålet omtrent jeg har fått noen gang. Jeg prøver å stabre meg og si noe om det da på tapen hennes. Men til slutt så tenker jeg på altså Lisa Lombardo, som er nå 98 år gammel. Hun døde som 2-åring, født 1918, døde 1920. Der ligger hun da, og hva det kostet meg av energi for å få det til, er jo én ting. Men i Italia så kan hun bestikke, så 1000 euro hjalp jo. Å få stengt meg inne og få jobbet med henne i 2-3 timer. Men hun ligger da der da. Død i 1920. Kisten har hull, og det er mark inni.
Munken sa at i 1920 så har de skrevet at hun fikk en sprøyte da hun døde av sin far som var lege, og faren døde to dager etterpå fordi det var pest i Palermo, så det var 5000 døde. Så ligger hun der, og hun har ikke så verst. Så det ikke noe farlig. Og det den wake-up callen som for meg viktig i dette rommet, det at jeg prøver å holde meg våken i de årene jeg har igjen. Å være og gjøre noe som all right, som verdt å gjøre. Og ikke bare sitte og kaste bort tiden. Fordi jeg synes det så berikende å lese de beste forfatterne, eller se det beste som Ibsenfestivalen, Tone Dietrichson som sitter her, som en av Norges beste kunstnere, som så sløy at hun har tatt nesten copyright på Ibsen-art. Det smart. Ikke sant? Fordi at det jo interessant for hele verden. Hvis hun kommer ut i verden med Ibsens Peer Gynt og Villanden, så det interessant for absolutt hele verden, og ikke bare en egotripp. Og hva som foregår på den scenen som nesten utsolgt nå, denne måneden. Og hva som foregår i den, vet du hva som best i verden nå? Romania vinner jo alle festivaler, og de lager film som så sansløst gode, at du, altså som hvor du ser plutselig en film, hvor du tenker at nå vil jeg bare gå og ta meg et glass rødvin, og så må jeg sitte helt alene i en time, for dette forandrer livet mitt. Så kan man gå på Mission Impossible og se Tom Cruise med, på den der steinrøysa oppe i Vestlandet, og det fint det. Det kill time-greier. Men hvis man, hvorfor vi så redde for noe som kan gi oss noe ordentlig? For vi ikke redde for det når A, sønnen vår skal konfirmeres. Da ringer mye folk til meg. Har du dikt jeg kan lese i morgen, eller? Sier de da. Og da ser selvfølgelig Arne Føvland, for han har skrevet alle disse livsfasene. Eller har du noe musikk vi skal spille? Det kan jeg svare på. Og da gråter jo alle. Men dagen etter så det P4. Ja. Samme går det om igjen, det rart. Tusen takk for at du kom. Tusen takk.